Gutt eller pike? Og hva er barnets navn? Mitt navn er Rita. Jeg er hundkjønn. Jeg har en skjev langfinger. Og jeg vokste opp i Fjæresteinene i Fevåg i Trøndelag. Så jeg trives ganske godt her, da. Men hvem er jeg egentlig? Og hvem er du? Og hva er forskjellen på oss to? I want to know who am I, what am I doing here, and where am I going? Og det var det ex-Beatle George Harrison som sa. Og han er jo ikke den eneste som har undret seg over den slags. Mora mi, hun har mange ganger sett det ved kjøkkenbordet og stirret ut av vinduet og så har sagt, jeg lurer på hvorfor jeg egentlig er på denne jorda. Og selv så lurer jeg jo på hvorfor jeg egentlig er her. Som dere ser så er det jo ganske mye rart her, men det er det jo stort sett i livet. Så hei mamma. Sett dere og ser på avkommet ditt nå igjen. Mennesket består av sine perspektiver, heter det. Og her fra vårt landskap så skal vi skue utover i verden. Vi skal både til London og New York og Kalbakken og kanskje det som verre er. Vel, vi består av våre perspektiver, men for å være mer konkret så kan vi kanskje si at mennesket består av tre deler. Kropp, sjel og klær. Og kropp er jo et ord som i vår kultur har fått et litt sånn syndig klang, det er en slags vulgær glose. Og det som er ekkelt med kropp, det er jo det det dekker, eller rettere sagt, det det avslører. Og den nakne sannhet må jo for enhver pris skjules. Men det er det ikke alle som syns. Dette er Maurice, som har vært modell ved Kunstakademiet i 25 år. Hankjønn. Og det er også sagt om Maurice at den er som de gode sauser. En stor del italiensk, en ders fransk, en klippe gresk og gjennomført åndelig inspirert. Trives du i kroppen din? Ja, man kan si at det, når man blir eldre, så blir man mer og mer, hva skal man si, harmonisk med sin kropp. Men så blir man også jævla skrallete med håret. Vel, her i Norge så har man jo også litt angst for å si ordet «jeg». For da er man jo straks beskyldt for selvhevelse, men jeg tror det, at